Hei til du på hjertelig velkommen tilbake til mitt navn. Mitt navn er Vin, og i dag så skal vi spille Trouble in Mineville. Yes, jeg hører riktig om at det er noe trøbbel her, så vi skal gå og fikse det. Eller dra og fikse det. Ja. ja. vi må finne kista, det er en kista her som vi får et træsverdi. Det er ikke så veldig bra, men vi takker til det vi får. Vi er fullt takknemlige over det. Finn en kiste her til også, og da finner vi et stensverd, noe som er kjempebra. Det kunne vært toppen av kaka hvis vi kunne ha fått en replikken over igjen. Hvis vi kunne ha fått noen arrows her nå. Hva skjer nå? Åh, fikk vi vunnsverd igjen. Da må vi nok få arrows her da. Vær snill. Og der fikk vi den. Herlig. Ok. Yes, så Trouble in Mineville, den har tre grupper. Tre stykker. Det er Innocent, Detective og Traitor. Nå må vi bare komme oss litt videre her. Åh, må ikke du skyte meg nå? Så, traitor-testeren, den er da oppi der. Det er da for å sjekke om du er da en traitor. For at vi har innocent-gruppa, de er helt uskyldige. De egentlig har en veldig dårlig rolle her da. Rett og slett. De gjør egentlig ikke så veldig stort. Og så har vi detektiv. De er på en måte som innocent på at de sjekker det samme som... når du dør, hvis jeg for eksempel dreper han der nå, så blir han en zombie. Eller han der blir en zombie, og da er det detektiv som jobb. Og da går med en sånn detektivstikk som du får utdelt. Og da får du sånn detektivstikk, og så må du gå med zombieene. Så min teori, det er egentlig den som er lengst unna traitor-testeren, altså den der, er da mest sannsynlig en traitor. Som for eksempel han her, han tror kanskje han er en traitor. Jeg er veldig usikker på det. Jeg tror kanskje han her er en traitor, siden han nå kommer til å forrette meg. Og hvis vi dreper han, hva skjer nå? Og ja, Havet Traitor. For han holdt helt unna, han var litt sånn aggressiv, han holdt på å... Skal prøve i alle fall å drepe oss. Og nå ser jeg det her at det er veldig mange som dør. Og jeg tror jeg faktisk at han Traitoren er her. Det tror jeg stemmer helt riktig. Gjør jeg. Siden nå vet jeg at han dør her, hvis han... The gangman. Kjem hit, det var han jeg sa. Det var han, han er en traitor. Det var han som kom at med oss i sted. Han var faktisk, vi hadde faktisk helt riktig om han. Så, vi skal nå prøve å drepe han her nå. Jeg er ganske sikker på at han er... Hæ? Var han innocent? Han drepte jo alle sammen han. What? Hæ? Nå mistet jeg jo masse karma på grunn av det der. Ah, hva han driver med han da? Ok, han her er jeg veldig sikker på er traitor, siden nå går han bare rundt og dreper folk. Jeg tror kanskje siden han der er litt sånn aggressiv. I alle fall prøve da, skal vi prøve å klare å drepe oss. Drepe meg oss, ja. Og vi får se nå. Men det jeg synes var litt smart er at han bare kom til oss og drep, men han var... Ja, vi vant faktisk, og han var faktisk en traitor da, så vi tapt 20 karma, vi vant 20 karma. Så jeg ble egentlig litt overrasket over at han der var innocent, for han gikk jo ut og drept folk han. Det skal jeg ikke gjøre. For da får du mistanke om de her er forrædere, eller traitors. Men ja, det er litt sånn mystisk det at dere er trouble in mind, jeg vil. Så anbefaler da, å gå på Hive og prøve det selv. Så da har jeg egentlig ikke så veldig mye mer å si. Jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Du får klikke på tommelknappen. Du får abonner. Du får kommentere. Og selvfølgelig, jo, du. Vi ses i morgen. Ha det bra.